og velkommen til Kunstlek hjem til deg. Mitt navn Nina, dette Daniel, og sammen skal vi lage klinkekulebane. Hva trenger vi for å lage klinkekulebane? Altså, man kan bruke hva som helst, og mye av det finner man hjemme. For eksempel som papp som inne i tørkerull, vi har pappesker, vi har en gammel plakat, og alt mulig som klinkekulen kan trille gjennom. I tillegg så trenger vi en teip, lim, saks og selvfølgelig klinkekulene. Vi har også sølvpapir som det går an å forme med. Og så er det også gøy å ha med noe som kan lage litt lyd. Ja. Og det viktigste er ikke at det blir pent, men at vi skal ha det gøy. Og nå skal vi ha en konkurranse der det er om å gjøre å lage den banen der kulen triller så lenge som mulig. Ok, jeg er klar. Da er det bare å si klar, ferdig, gå! Det kan være lurt å komme litt opp i høyden. Det er derfor vi har brukt disse krakkene som vi kan ha som plattform til banen når vi skal starte. Nå tester jeg litt frem, rett og slett. Har det kommet så langt? Her er det en gammel plakat som vi bare rullet sammen, så blir det en fin tunnel. Går det bra, Nina? Vel! Ja da, jeg er i gang. Det ser bra ut. Jeg har satt to ting sammen, og det er jo der man bare må starte. Det er lurt å teste mange ganger underveis, for da kan man se hvor kulen stopper. Åh. Jeg må flytte litt på den. Så lurer jeg skal ha noe for å fange opp kulen og føre den inn. Prøve å få den til å treffe den. Nå er planen å lage en sving fra denne her. Du skal svinge og så gå tilbake. Sølvpapir er lett å forme. Hvis man, sånn som nå for eksempel, trenger jeg en tunnel fra den ene dorullen til den andre. Planen er at kula skal lande i denne gryta og lager litt lyd på slutten mens den gjør det. Da har vi ryddet bort alt skrotet for å få fram våre ferdige klinkekulebaner. Og vi skal avgjøre hvem som har laget banen som tar lengst tid for denne her å trille gjennom. Jeg har laget en zigzagbane som starter her. Går den gjennom den sammenrullede Munch-plakaten, litt opp her, og så er jeg mest spent på denne delen her av dorull og sølvpapir. Forhåpentligvis vil kulen fly i fritt fall ned gjennom røret og avslutte ned i gryta. Veldig kult, Daniel. Min bane begynner her. Jeg har ganske mange tunneler og har prøvd å feile en del. Går gjennom her, ny tunnel, zigzag ned. Og så skal den plinge bjella. Jeg er veldig spent på om det går her, altså. Da slipper klinkekulene samtidig. Ok. Klar, ferdig, gå! Gratulerer, Daniel. Du fikk kula til å trille lengst. Men det har vært så gøy og veldig spennende og se hvordan det går med kula. Så da er det bare å ønske dere hjemme lykke til med å lage klinkekulebaner.